så her illustrerer en promille på 1,7 til 2. Har du hatt det før? Det høres ut som det mye promille i hvert fall. Jeg prøver å ta på ansiktet. Er det sant? Der, ja, men det helt skrudd det her, altså. Og jeg plutselig skiene mine. Nei, det her var ruva. Fan, du helt ruva, vet du. Ja, det faktisk. Gudde tequila Jensen, du klar? Jeg klar. Nå kjører vi! Hvor langt foran var du? Jeg tror vant. Vant jeg? Ja. Visste du ikke det? Nei, jeg så ingenting. Så, det sånn her de taper folk som ikke klarer å oppføre seg. Du jo klin gæren på ski. Ja. Så nå setter jeg kneet mitt i ryggen din, og så strammer jeg. Ja, det her på noe sånn Kimmy Kardashian-opplegg, da. Aha, honey. Det jo et lite handicap, var det ikke det? Jo, det et stort handicap. Ja, det mye stor balansen. Midtpartiet var ditt, liksom. Da herja du. Jeg herja noen sekunder her. Ja, du gjorde det. Skri faen, altså. Det går ikke. Sånn blir det, da. Denne jeg spent på. Det jeg også. Har du sett hvordan din sære løper? Sånn blir du. Ja, da kjører vi da, Lude. På med skia. Yes. Er du klar, Tyrannosaurus? Bra. Fuktig ned, altså. Det helt sykt å slå meg med den her på. Ja, takk. Har du fikk sånn T-Rex-armer? Ja. Ja, det mer sånn, ja. Typ. Men jeg vet ikke. Altså, det her kan jeg jo ikke tape. Det jo ikke mulig å tape på greia der! Jeg tenker at verdensmesteren som har slått Pellegrino og Klæbo bør ha en mulighet, selv om han drar på 90 kilo. Takk. Og Ludde fikk en fin start. Nico drar ifra. Verdensmester Ludde ligger litt etter. Ligger 5 meter etter. Men det går fort fremover her for Ludde. Fantastisk driv. 70 kilo. Men denne gangen er det Nikolai som går først over streken. Nikolai har slått Ludde. Det greide ikke Klæbo og Pellegrino. Ja! High five! Fantastisk. Han var overlegen i dag, men glem ikke at du dro på 90 kilo.